en verden ikke langt fra vår. I en by som kunne vært din eller min, to uvanlige venner på vei mot et helt spesielt møte som vil forandre alt. Dr. Proctor? Mine damer og herrer! Hva eksplosivt! Fantastisk! Luktfritt! Og ufarlig! Gjør dere klare for... Dr. Proctors prompepulver. Det jo en fantastisk oppfinnelse. Et prompepulver som ikke lukter noe. Kan liksom ikke bruke det til noe. Selvfølgelig kan det brukes nå. Perfekte forhold. Fri luftgjennomstrømning gjennom anus. Hullet. Ok, lille pulle, du klar? Papa! Prompepulveret! Vi stjelte pulveret fra den rødhårede dvergen og fiselyset. Bare se! En stor tørn i ræva, jo! Vi skal et aldri så lite hjemmebesøk. Hjemmebesøk? Ja, vi skal foreta et aldri så lite uttak. Uttak? Men herre, gi meg for noen pottetette unge, da! Det ikke fascinerende å tenke på hvor vellykka du kan bli? Av oss gjerne. Dr. Proctor, de har siktet for å sprette et illegalt pulver her. Stopp! Blant våren i nærleiken. Hold fast på et sapestykk i dusjen, Proctor. Prompepulver? Dette var eneste sjanse. Fri den dassen, Bulle. Fri! Fri! Fri, sa jeg! Doktor! Proctors prompepulver! Hvor går det med hjelma? Har du blitt på hockey også nå? Hvis det noe sånn medlemskontingent greier, så får du ta av sparegrisen din, altså.